sport til motorer bak her. Har vi vår mann på vei inn mot mål her nå, Monto. Olav, du med meg der nede? Så kan du gå for lov til å fortelle litt hva som skjer her. Jeg med dere, og det flere her. Her har vi Sven Atle Kopperud fra Dimmu Borgir, verdens største black metal band. Han har ikke syklet på over hvor mange år var det, Sven Atle? Så jeg 98. 98? Hvordan føles rumpa låra nå? Ja, den kjenner jeg ikke lenger. Jeg har det med ryggen. Hvor lang tid har du brukt? Var det 6.40? 6.40, det pent det. Ja, kanskje det, men det gikk bedre enn forventet. Men jeg hadde jævlig bra hjelperytter da. Dag Erik Pedersen. Ja, det at jeg skulle være harde, det skar seg jævlig tidlig. Hadde du trodd at du skulle komme deg over? Nei, jeg tror ikke jeg hadde gjort det hvis jeg ikke hadde hatt han. Han vil si etter meg, pluss så jæskla bra publikum og alle andre som har syklet har vært jæskla bra, altså. Dag Erik, han sier at du er verdens beste trener. Ja, han er verdens beste debutant også. Det å sykle over her på 6 timer og 40 og aldri syklet før, det er jo det råeste jeg har sett noen gang. Jeg sa det til deg også, det er helt vilt. Hva tror du er hardest, 2 timer på en black metal konsert eller å sykle over fjellet? Nei, jeg tror det er det tøffeste han har gjort noen gang. Ja. Du forteller om disse folka som sto og tok imot deg her, Sven Atle. Helt fantastisk. Hvem er det? Det er Charity Bikers. Og det er? Det er beste klubben i manns minne. Blir det mer motorsykkel, eller blir det sykkel? Det blir motorsykkel først. Det blir det. Du, bare helt kort til slutt, Sven Atle. Du har ikke syklet altså på 15-16 år. Fortell litt om den sykkelturen da, for den vet jeg var spesiell. Ja, det var, jeg visste at det skulle bli jæskelig hardt da, så jeg skulle ta... Du tenkte for 16 år siden? Ja, 16 år siden, det var jo også jæskelig hardt, men det visste jeg jo ikke. Så jeg tjuvlånte en damesykkel med lavt sete og ballongdekk og 3G. Jeg skulle sykle 6-7 mil var det vel. Det gikk det, altså, men jeg klarte ikke å gå etterpå, og det blir jo sikkert det samme nå utover uka. Det er pent. Du må ta oss og pusse piercingen, for du har mye grus i en serie, så du får ordne det. Og så blir Sven Atle Kopperud og Dag Erik Pedersen. Dere er jo i sendingen i morgen, magasinet Dag Erik. Ja, vi er i sendingen, og vi gleder oss veldig til å vise Sven Atles historie, for det har vært et eventyr. Altså, for det første var det grusomt vær i starten. Vi fikk masse regn, og så har vi hatt med mekanikeren min en på 80 år. En på 80 år, som dessverre ikke klarte å sitte på han gærne death metal-fyren. Men det blir kjempebra. Jeg gleder meg veldig til 22.30 i morgen på NRK igjen. Det blir veldig gøy. Det gjør vi også. Det gjør vi også, Martin. Det var ikke samme måte.